Hadde du, tror jeg, hvis du hadde vært sånn et tankeeksperiment, hvis du hadde vokst opp i Aserbajdsjan eller India eller Russland eller noe, med en ekstremt kompetitiv sjakklærer fra de er, jeg vet da faen når de begynner, det er jo sikkert 4-5 års alderen for alt jeg vet, men ville du blitt, med du og din inngang og din historie, tror du at du ville blitt kvelt av et system der hvor du aldri kom til å bli sjakkspiller? Problemet er jo at selv om man legger samme gener da, til grunn, så ville jo da miljøet vært så forskjellig som jeg vokste opp i, at tankegangen min ville kanskje vært ganske annerledes enn det den er nå, allerede veldig tidlig. Så kanskje jeg hadde kunne tilpasse meg det bedre. Men det er det nærliggende for meg er å si, nei, altså, jeg tror ikke jeg hadde lykkes på samme måte i det hele tatt. Mm. Det er på en måte, det er så langt fra hvordan jeg ser på ting da, hvordan jeg har likt å gjøre det. Men vet du litt om hvordan liksom de fosterer opp spillere i de liksom store sjakk, historisk store sjakknasjonene? Er det liksom disiplin, sånn type lære og stilmessig og alt mulig? Jeg tror man ofte gjør feil når man snakker om den gamle sovjetiske skolen, fordi det var ganske mye forskjeller da, fra sted til sted og skole til skole. Men det jeg har hørt fra Kina i hvert fall, er at de har jo da store, store skoleturneringer. Og de beste blir jo da sendt til Beijing for å, eller kanskje andre regionale sentre, for å få et skreddersydd opplegg med skole- og sjakktrening, hvor de da blir drillet fra ganske tidlig. Sånn som har vært vanlig å gjøre i alle mulige andre sporter. Hvordan de gjør det i India, vet jeg ikke. Jeg vet at ekstremt mange blir eksponert for sjakk. Mm. Og da er jo rent numbers game har gjort at da inderne har blitt blitt verdensledende, spesielt da på barne- og ungdomsnivå. Men for det er jo disse filterne da, å si at du ser jo i enormt mange idretter at det er mange stjerner som har kommet gjennom i sen barndom, eller sett i tenårene til og med, fordi de eksperimenterte med forskjellige ting, eller at filtrene fungerer på en annen måte. For eksempel sånn der, du ser, hvis du er en talentfull sjakkspiller som kanskje blomster alt for sent og er en inder, så vil du aldri komme gjennom det filtret hvor liksom, du kanskje har 4 spillere i den juniorturneringen eller den serien. Altså de kvotene, du kommer aldri inn i de beste kvotene og utvikler deg ikke best nok, da. Jeg føler jo ganske sterkt da at for å bli veldig god i sjakk, beste måten å bli det på er jo som du sier, altså at det er strømlinjeformet fra tidligere. Du har ditt opplegg, og du legger inn timene i det. Men jeg tror altså hvis du skal bli best eller en av de beste, så må det i veldig stor grad komme innenfra. Altså. Ja, det tror jeg. Jeg hadde jo da trenere fra relativt tidlig. Jeg hadde vel trener fra jeg var 9 til 10 i hvert fall, som trente meg en gang i uka. Og noen ganger så prøvde han jo å gi meg oppgaver sånn, som jeg skulle gjøre til neste gang. Men han fant ut at det funket ikke, fordi det så jeg på som lekser, og da var det på en måte, da var det plutselig ikke lystbetont. Mens jeg ville jo da i stedet bruke, som du snakker om, bruke masse tid på å lese sjakkbøker, bare sitte ved brettet, eller også til dels spille sjakk